Alle enige om hvor viktig det at flere blir inkludert i arbeidslivet. Men regjeringen, de vil ikke bli målt på om de flinke nok til å legge bort vanlige fordommer mot mennesker med hull i CV-en når nye kollegaer i staten skal ansettes. Å ha dårlig tid om morgenen, at noen ringer deg og spør hvor du blir av, fordi det litt krise om akkurat du ikke der. Følelsen av å glede seg til helg eller en velfortjent ferie, det noe helt eget hvis du tenker litt over det. Det å ha en jobb å gå til, det mer enn å få lønn på konto en gang i måneden. Det opplevelsen av at noen har bruk for deg, at du trengs og at du en del av et arbeidsfellesskap. Dette noe flere mennesker må få muligheten til å oppleve. Arbeid det rett og slett en rettighet som vi som samfunn gjør for lite for å innfri. I regjering så innførte vi derfor et mål om at 5% av alle nyansettelser skulle være personer med nedsatt funksjonsevne eller hull i CV-en. Altså at de hadde stått utenfor arbeidslivet i mer enn 2 år. Departementene og andre statlige virksomheter de måtte rapportere på om de nådde målet. Så kan man spørre, nådde alle målet på de få årene de fikk virke? Nei. Men det et dårlig argument for å slutte å måle det. Hadde det effekt? Ja. Evalueringen viser at målet ga et helt klart signal om at staten mente alvor. Det økte oppmerksomheten om at alle har noe å bidra med. Og flere peker på at tydelige signaler fra politisk hold i regjering var veldig viktig hjelp. Flere 100 personer fikk en jobb, og nå står vi igjen uten et tydelig mål. Regjeringen har heller ikke erstattet det med noe annet eller nye tiltak. Det ganske paradoksalt at dette skjer samtidig som finansministeren har sagt at det må være lønnsomt å stå opp om morgenen, og at den nye arbeids- og inkluderingsministeren har sagt at flere må komme seg i jobb. Det holder ikke med fine festtaler. Det må politisk vilje til. At regjeringen ikke vil måle seg selv sender ærlig talt et ganske elendig signal.